antageligvis det villeste bildet Naudun har malt. Det har en ekstrem intensitet i seg, det er at man kan kjenne hvordan det lerretstoffet slår hylingen av vinden. Og så med den scenen der med den døde datteren og babyen midt oppi det hele. Får jeg den følelsen av å kikke på Melkeveien ovenfra, en galakse som snurrer rundt. Og det er så langt ifra naturalisme som du vel om mulig kan komme. Det er jo det som er morsomt med denne utstillingen er jo blant annet det at man kan se så tydelig i samme rom forskjellen på for eksempel selvportrettet og dette sommerkrev, som er et mye tidligere bilde. Det eksemplifiserer jo veldig godt dette med at på 80-90-tallet så var det mye mer tegnet. Så var det denne åpenbaringen med å se Caravaggio i Roma som gjorde at han skjønte at han måtte gjøre hjemleksen ordentlig først for å kunne vite hvordan man skal slippe opp, så at det ikke bare sklir ut i ingenting. Og dette er et veldig klart eksempel på dette her, hvor klar er det innen, altså det landskapet legger bak her. Så har vi sett det tydelig på utstillingen her, hvor mye mer oppløst bakgrunnen er enn det den var på 80-90-tallet. Men så han treffer jo fargen til temperaturen og tingene, så man skjønner at det ligger lenger bak. Men avstandsvirkningen i det han gjør nå er mye større, fordi at han løser opp, men på en kontrollert måte. Han krummer horisonten, her er himmelen han krummer da. På vilsen etter det at jorden virkelig er rund, den er ikke flat. Og da var det at det måten Naudun maler på, det har jo svært få berøringspunkt med naturalisme. Naturalisme er bare sånn nøktern observering, men dette her er jo sånn naturobservasjon og poesi forenet. Der ser det skyggen som faller nedover, så får den ikke bare at den går at horisonten kommer til den veien, men den kommer seg også den veien. Den kommer ned mot oss. Så er det en liten øyenstikker der for å få et forgrunn, for alt er bare vann. Du ser jo at det kommer ned under strandkanten da, nederst. Men ellers er det bare vann som er foran den. Altså, det kan være vanskelig å arbeide med, da fungerer øyenstikken som en forgrunn. Jeg legger noen blyantstreker, så å si. Der. Og her skraper frem bunnen midt i ansiktet. Ser du ikke den bevegelsen der og den der? Den går oppover sånn, så du får et crescendo hvor det topper seg i det uttrykket til mannen der. Gradvis bygget opp også. Så da har det noe som beveger seg den veien, og så har det noe som beveger seg den veien. Nina nevnte dette med at du fikk en følelse at hun... Hvordan var det du beskrev det? At livet ebber ut. Ja. Gjennom
tappe punktert nedover. Ja, dette løser også. Jeg litt sånn fri i luften, liksom. Men så har du den kontakten posisjonsmessig ved at luen ligger ved føttene til hennes far, bestefaren til barnet. Slik at rent psykologisk sett så han opptatt av henne, men barnet jo ved ham allikevel, men det ikke oppe i bevisstheten. Så tenkte jeg på en ting, for jeg tenkte på det du hadde sagt om, så slår meg nå at han jo da jordet. Han har bedt på jorden. En stund videre at man går oppover sånn, at man i ferd med å løfte oppover, altså med den bevegelsen der, det noe det som gjør at hun i ferd med å stige opp. Og da har den et bilde fungerer alltid best når det symbolske innholdet helt realistisk fremstilt. Så du må ikke begynne med masse mystiske symboler, det må være helt realistisk, men det må vise til en psykologisk tilstand da, ikke sant? Så ser vinden kommer inn, blåser gjennom, går gjennom armen der, fortsetter der, gjennom den linjen der, og så har jeg pelaten som trekker det videre. Slik at de har ikke noe avgrenset sted å være, de helt utsatt for naturkreftene. Det sånn, en naturalist som maler et landskap, ser et tre der, en vei der, og så en sky der oppe. Men tenker man helt frem til, så ser man at det går rytme fra den skyen gjennom treet, opp den stien, tilbake, opp den steden, eller hva man skulle være. Og da får man helhet i fortellingen. Det også strategisk. Det at alt skal henge sammen. Vi kan ikke også bruke alle som litt av det rette stokker. At den bøyer så man får en rytmedannelse. Så de kommer stikkerne der, så er det lyset som og kniven, så er det stikkerne der. Og så hun langt over balansepunktet, og de dytter henne videre nedover, stikker alle frem, og så var det barnet som jeg har holdt på som mistet, altså han landet og fortsatt i farta. Du ser nesten en fartsstripe her, altså en oppløsning av foten som om den i bevegelse, og så får full kraft pang der, og så kommer bare til å falle helt bak til slutt. Og samtidig som det en voldsomme stikke der, så har det skuddet av solen som skyter ut fra høyre. Så du får natt over selvfølgelig av blodet som strømmer ut her, slik blodet strømmer ut. Der du får en gjentagelse i naturen av det som skjer med henne. Jeg tror jeg vil si at det er sammen med at det kanskje den mest greske malene kjenner til, altså fordi at der er en bevegelse som går sånn, så den ikke entydig opp der, og så blir den seg sånn, mens du får form av hodet strekker seg opp, altså det er aldri en entydig bevegelse som går i en retning, det er alltid bevegelse går sånn, så blir den seg sånn, og så blir sånn, og så hele tiden en variasjon. Og det også, det utrolig interessant også, som man en av flere ting som man kan se mer og mer av oss nærmere, det at for en gruppe med mennesker som har liksom gjør til en organisme til å ha disse skillelinjene i bokstavelig talt. Så det blir en organisme, en form, som får en mengde med føtter. Og det var det som plutselig
slår man når man da ser på Caravaggios Sergius åpenbaring med denne hesten og den gamle mannen. Hesten løfter denne foten, og andre foten er sånn skjult, så får du 2 føtter du kan se på hesten, og så, eller ben, og så de 2 bena til den gamle mannen, så får hesten 4 ben, men 2 av dem er menneskeben. Den er helt merkelig, altså, og det skaper en sånn kontakt og helhet i bildet. Du skal se noe på bildet i midtsalen her også. Det kan faktisk ta med oss, så har vi dette friskt i minnet, og så skal vi se på et bilde her inne. Der har du blind passing, og der er gjennom det greske. Det er et land som er aktivt, og den andre er passivt. Det er sånn typisk nå i stadig større grad etter at en hånd, eller arm som blir den andre er passiv. Her er en arm. Det er altså typisk gresk, altså en arm aktiv, en passiv, et ben aktivt, et ben passivt. Så du får den asymmetrien. Så tenker man liksom, hva skal jeg klare å få til når jeg kommer hjem? Det som slår meg er at jeg har gått og malt hos Jan-Ole i lang tid nå. Han har hele tiden sagt blant annet at vi skal la bakgrunnen stå. Og det ser jeg også på Nærfinn sin kunst, at det er faktisk mulig å få til en utrolig fin harmoni ved å tørre å la bakgrunnen stå og tenke helhetlig, blande fargene både i bakgrunnen, inn i ansiktet. Ja, det vi alltid gjør er å se på bilder, og så gå ut og spise, så går vi tilbake og ser på bildene, så går vi ut og spiser, og så går vi tilbake og ser på bildene, så går vi ut og spiser, og så går vi tilbake og ser på bildene, så går vi og spiser, og så går vi på bar etterpå, og så går vi og legger oss. Så står vi opp, så spiser vi, så går vi og ser på bilder, og så går vi og spiser, og så ser vi på bilder. Jeg pleier alltid å understreke at de samme tingene går igjen i mange forskjellige bilder, for å liksom terpe på noen sånne tekniske løsninger som man kan bruke selv for å skape volum eller hva det skal være. Ja. Det er jo som vi snakket om i går, at det imponerer meg mest med bildet av det som skjer her. Dette at det er en strøke som går på tvers av arm og mave. Så strammer han det opp med en sånn rødlig linje der, veldig forsiktig. Man har sett at det er den samme fargen her og her, så da legger han på magen på tvers av disse linjene. Og så, det er som å legge på det viktigste, og så kan du arbeide i det. Dette her er som, tror jeg er min favoritt-lillefinger. Jeg ser hva som foregår her, eller for å utsette litt, for å høyne spenningen.
Så her setter han det lyse inntil der, så du får frem den fingeren der, og så har du et sånt strøk der som henter frem knoken der, og så har du noen strøk som går der, ikke sant? Skille mellom de to fingrene med dette strøket der, lager en sånn mørk grop der, her går det nesten helt i ett med en sånn liten linje der, og så har du den her da, hvor det har luftavstand i strøket, hvor det gradvis blir skarpere, og hvor du ser at lillefingeren bare er sånn, det er bakgrunnen som blir gjerdet inn. Det kaller vi elegant. Dette er fekting med maling. Her er det selvportrettet med tallerken. Og det er et sånt veldig godt eksempel på hvordan man løser opp formene for at det viktigste kommer frem. Og det er litt det samme som i det selvportrettet ved inngangen. Altså at han er på vei inn i fremtiden, da. Det er oppløsning, eller det at mennesker har forlatt rommet og blir igjen i minnet, ikke sant? Altså, jeg skraper opp bunnen. Skraper opp bunnen der, skal det gå igjen på i hår, bakgrunn, hud. Forskjellige steder skal det samme fargen gå igjen og skape denne helheten. Og så ser vi på dybdebeskrivelsen i smykkene. Skarpere her som løser seg opp og trykker seg litt tilbake der. Og da skaper man jo også ved den strikken der, blant annet, så skaper man brystkasse, et volum i kroppen. Så man aner noe tøy eller noe sånt her til venstre, men det er bare skildret som det sidesynet. Så det så veldig tydelig også hos Rembrandt at noe er i sidesynet, og når du skal flytte øynene så maler du og se på det, så du maler det som om du ser det i sidesynet, selv om du ser det veldig detaljert. Refleksjonen der er altså litt til venstre for hælen. Og da får det at benet var der og er på vei videre. Så kan du få en malt bevegelse. Og så er det det med hvordan han vektlegger vekt. At han plutselig setter dette skarpe strøket der. Her. Der, under foten der, inntil der, dytter ham etter der, trekker foten ned og sier at den er satt tungt på bakken, så der kan man legge på sånne blydord og sier at her treffer energien. Eksistensen fra universet. At man ikke bare er en alminnelig naturalist som kunne registrere tingene sykt de er foran deg, men det nødvendige med meg er å begynne å lage altså han snakker om å se landskapet ovenfor og figurene unnenfor, slik at de virker enda større. Og så er det noen skjulte små landskaper i bildet, som du også kan se hos Hertevig. Og det er der som jeg merker til her, at her har du en slags fjellkjede, en slags egen horisont her, eget landskap her,
Og da blir den figuren helt enorm. Ser vi også i en tidligere utgave så går jo skjegget andre veien, så han flyttet det, hvis jeg husker riktig, slik at han altså med på å dra det, bevegelsen ned mot høyre. Der så holder dokumentet, ikke sant? Det jo, som det heter hos Ibsen, vi har alle papirer i orden, og da det juridisk riktig. Vi har sikret oss på alle mulige måter, så vi har ringdekning og kan ta det. Jeg kikker opp på henne, tungen litt sånn usikker ut av munnen, og hun har den der ganske motbydelige selvsikkerhet som typisk for folk som tjener konsensus. Som jeg nevnte før, det så fantastisk fanget det uttrykket. Det jeg oppfatter at da tenker at jøss, var det så enkelt å ta folk? Det bare det oppfatter tydeligvis at det ganske morsomt og enkelt og fristet til å deltakelse. Tenk på foten som en form. Hvis han ikke skal undersøke eventuelt tærne gjør et eller annet, så det den ene formen, og det igjen det greske. Se her, det ikke Marcelin som kutter opp her, så ser du at det tøystykkeformelen, det ikke en oppstykket linje. Opp her det, ser du, det jo en linje her, men det ikke krass, og selv her hvor det mørke møter på lyset, så det en helt veldig myk overgang fra det ene til det andre, her fra det lyset til over i det mørke bak. Men når du ser på dette bildet her, så det jo her som fokus. Ja. Så ser du beina, det jo bare det ikke maler sånne detaljer. Fokuset går jo her. Ja. Fantastisk. Det som ble så veldig tydelig når vi var i Roma, når vi så Caravaggio, at et mesterverk må bestå av minst 85% sort. Og det ser vi jo her. Men man må også, som jeg sier, forstå at det ikke snakk om 85% med rent sort, men det må være sort rundt omkring i alle lyse partiene. Også for at det skal ha en kontakt koloristisk med resten av bildet. Og det har jeg sett flere ganger på en holdt kurs, altså man skal blande frem en hudtone, og så den alt for lys, man blander mer sort i, og mer sort i, og mer sort i, så det sånn rar sånn greie hvor man med vår hudfarge, så man tenker på sånn hvit, sånn, man blir navnet begrepene. Og så man begynner å blande sort for å få til en lys hudfarge, det blir så helt merkelig. Men det må man også gjøre, og det har også å gjøre med, som jeg nevnte, at simultankontrast gjør de mørke partiene så mørke du kan innenfor regelens grenser, slik at du ikke trenger å gå så lyst opp i de lyse partiene før de virker lyse.
Vi så det når vi var på vei hit, når jeg stoppet i Bergen. For oss hos meg sammenheng, og stod på Munch der. Som jeg nevnte, det landskapet vi kikket på, sommerbildet, som mye mørkere enn det man forventer seg. Altså hvor Munch opp mot sine samtidige, da har de sånn et innslagspunkt for hva som mørkt og hva som lyst. Hos Munch så ligger det mye lavere enn hos mange andre. Slik at han trenger ikke gå opp i det hvite for å få noe som lyst. Man kan bare gå så høyt opp i valøren. Og så kan man gå litt høyere opp, og da slår det til. Og så det, og derfor bruker jeg ofte denne ørnen, som holder en slange eller et tau, i dette tilfellet. Her gjør det jo galgen klar. Og hvis man leser Homer, så bruker han hele en ørn, eller et avgjørende øyeblikk, et sånt slag, for en ørn kommer, og tar tak i en slange, og drar den med seg og flyr vestover der hvor solen går ned. Og da får det rødlige blodet i naturen, ikke sant? Så du bruker naturen for å fortelle om hva som kommer til å skje i fremtiden. Dette med nåtid dette som skjer her. Dette for så vidt en slags fortid, for en fugl flyr vekk med dette tauet som hang der. Og så kan man tenke seg at dette fremtiden da, altså sammen med galgen her, ikke sant? Og da igjen setter et sånt strøk der som gjør at man gir et ekstra dytt på den kassen, så det rett før den kan høre den der knakingen i det ikke spesielt tykke treverket der. Det jo, men kanskje som man sier at ok, den her ligger gullstandarden. Det det at alle samtidig tar alltid feil, og samtidig alltid institusjonen, ikke sant? Det var det gjorde med Galilei. Han måtte da forsvare seg overfor en masse stabilitet, hvor hans klare empiriske argumenter ikke hjalp fordi at de som var konsensus på den tiden, de kunne bare lene seg på konvensjonene og trengte ikke forklare seg. Veldig sorte type hett som den har på seg. Og så ser du hvor mye gråere den her. Hvor den begynner å blande seg inn i en sånn skygge og gjør ting, trekker seg tilbake og passifiserer litt.